Ja, vi elsker... Nei, det bare tøys. Tirsdag formiddag fikk pressen et lite glimt av Nationaltheatrets oppsetning av Peer Gynt anno 2014. Ensemblet ville gi publikum en Peer Gynt for vår tid i Fredrik Skavlans studio. Derfor har han tatt i bruk kjente norske karakterer som blant annet Siv Jensen. Og dette her har jeg ventet lenge på å si. Det er vel litt den selvgodheten og den, på den valgnatta som vi har tatt fram, som kanskje var litt charmerende for mange. Så den har jeg vel tatt ut litt, ja. Men jeg ser du har på deg en veldig flott kjole. Hvorfor valgte du akkurat den kjolen? Nei, nå er det ikke jeg som har valgt dette her, det er jo Siv Jensen da. Så det er jo ikke mitt valg dette her. Absolutt ikke. Så jeg hadde ikke gått på Bryn senter og kjøpt den kjolen her. Men ja, nei, det er noe kostyme som vi har fått tildelt. Altså, da må du ha på seg det. Mm. Du hadde ikke gått med den privat? Nei, det hadde jeg absolutt ikke gjort. Eindride Eidsvoll spiller Peer Gynt og ser flere likheter mellom seg selv og hovedrollen. Han er jo en av Norges beste løgnere. Han har en ekstremt god fantasi. Han er forhåpentligvis litt charmerende. Og ganske god til å danse. Er det noen likheter mellom deg og Peer Gynt? Ja. Hvilke da? De tre første. Nei, det er vel... jeg har jo ganske god fantasi. Jeg hadde veldig god fantasi når jeg var liten også. Likte liksom å leve meg inn i ting og sånne ting. Hva annet var det jeg sa? Så var jeg ganske god løgner, ja. Jeg er kjempegod til å lue. Jeg tror jeg kanskje er en av Norges beste løgnere. Som privat? Ja. Hvordan da? Det må jeg nesten spørre om. Hva er det du lyver om? Nei, jeg lyver om alt. Alt. Hvis det kan gjøre en historie bra, da. Altså ikke sånn på selvangivelsen og identiteten min og sånne ting, men... sånn i praten, ja. Det liker jeg. Og Andrea Brein Hovig spiller blant annet rollen som Therese Johaug. Da har jeg sjekket YouTube, altså. Jeg har sett den på YouTube. Så det er... jeg måtte gjøre det. Hun har jo vært gjest hos Skavlan. Prøvde å se hvordan hun var og...